I og med at OL går i høyden, så ble det jo ekstra viktig å få noen døgn i høyden for å akklimatisere seg til den. Og spissformen da, sats på en liten formtopp. En OL. Sa i VM? Nei, OL med en liten formtopp i OL. Ja. Ja, går nok. Du må jo satse alt på det. Ja. Jeg går ikke på ski på grunn av penger og status og den biten. Jeg gjør det for å teste og se hvor langt kroppen min tåler, hvor mye han tåler å trene og hvor langt han tåler å teste seg.